Okay. Going. No progress. No. But no gay died. No markers. Yes. Basically, nothing happened. Yeah, I'm losing time. Yeah. That's a. Perhaps I will do the same again. More or less. Stupid does as stupid do. Oh. Det var bare å lade. Vi kunne lade det inne på bare Tesla-kontakt. Det noen som får det til. Noen jobber inn, og andre bare blir servert. Ja, han her har, hvis jeg forstår det riktig, så har han 280 grader. Så han har hatt, han har... Måste vi testa. Ja. Det er det samme. Ferdig.